Da har djevelen krevd sin sjel, Karl Aksel. Da må du pakke kofferten din og sjekke ut av Paradise Hotel. Djevelen venter på deg. Fuck, altså. Vi ses. Jeg ble helt sjokkert. Det var så uforventet som det gikk an å bli. Det var tragisk at djevelen måtte ta en av oss. Og det var faktisk jævlig at det var Karl Aksel. Det ville jeg ikke. Selv om jeg har villet det i flere uker, så synes jeg det var fælt.